Halleluja! Halleluja! Amen! Oh, one touch? Ja. Yeah. Oh, Gud, signe dere! Vi er våre vittner, vi. Oh, ja, velkommen, godt å se dere. Hei! Hei, hei! Halleluja! Nå må du komme. Det er så fint. Yes. Så vi er vittner, og det er så sterkt som skjer det her. Halleluja! Amen! Ja, det ble ikke noe. Ja, neste gang da. Jo, ja, jeg skal fortelle. Vi satt her borte, ja. Daniel. Ja. Og så møtte vi på en ung jente. Ja. Med kors på halsen. Ja. Og så spør hun, og så setter vi oss ned da. Ja. Og så sier hun det til meg at... Ja. Hva sa? Hun sa ikke Vigdus, men du kan sette deg ned her, så. Og så reiste hun seg, så sa hun du kan sitte ned her. Og så sier jeg dette, å du må komme på Jesus-marsjen i morgen. Jesus! Du må komme på Jesus-marsjen i Olsen i morgen, sa jeg. Ja. Ja, og så, å det har jeg ikke hørt om før, vet du. Nei. Å du skjønner, jeg er kristen, sa hun. Ja, sa hun det. Og så velsignet vi og ba for henne, spurte hun det. Ja. Og så velsignet vi og ba for henne, og vi ble venn med henne på Facebook på 5 minutter. Nei, så herlig. Og da viste seg det at hun er gått på skole, åt med en som vi fikk inn i som sånn, så leder denne musikkrollen. Fantastisk. Jeg sa Steffen da. Amen. Mm. Så jeg og hun, vi, ja. Og så vittner vi. Det var for 2 jenter som hadde hendene sammen, så sa jeg, Jesus elsker dere. Fantastisk, Vigdis. Ja, så satt vi på bussen, og ja, der var det 2 muslimer som satt bak, ja, og så gutter. Og, wow. Ja. Jeg hadde på lovsang, vet du, fra, ja, Israel, vet du. Ja, så jeg og Tove, vi opplever, ja, så mye spennende, ikke sant, Tove? Jo, det gjør vi. Ja, så bra. Så vi er klar for i helga. Ja. Vi er klar for helga. Amen. I dag har jeg fått en ny avtale med en bedrift oppe i Heimdal. Ja. Klær. Trykker kristne klær. Nei, så flott. Jo. Ja. Og du vet han ene som går på Fire Life. Ja. Han er Svein Olav. Nei, hva heter han? Åh, du skal ikke navne oss da. Shakababa. Hjelper med nettbutikker. Ja, han, ja, fra Trondheim. Han fra Nord-Norge. Ja, så fint. Ja. Evangeliesenter gutt, ja, tidligere. Ja. Og i går, ja, i går så hadde dere hatt sånn treff hjemme hos han. Oi, så tøft. Og der hadde dere drøftet nettbutikken min. Ja, oi. Og så er det flere som meldte seg å hjelpe meg. Nei. Jo. Ja, for det er velsignelse. Ja, og i dag da møtte jeg en fra Heimdal. Ja. Og han eier sånn bedrift. Ja. Andre bedrifter. Vet du hva han sa, Vigdis? Skal være med å trykke alt av kristne klær du vil, sant? Fantastisk. Her er kristen design. Ja. Og så var det ei fra Ørsta. Hun hadde bestilt en sånn t-skjorte der. Ja. Og den har jeg designet. Og vet du, det gikk 4 dager, og nå er den på vei i posten. Wow. Ja, det er så sterke. Ja. Også, jeg har jo gått med den kapsen din i år og dag. Så det er fantastisk. Og Pernille, ja, hun bestilte seg en sånn med dops i apostelgjerningene bakpå. Har hun bestilt igjen en sak? Ja. Så nå har jeg designet den, og jeg har lagt ferdig og sendt det til deg der oppe, så hun skal få en temmelig rost. Wow. Så bra. Rått. Jeg satser på god kundeservice. Amen. Det er veldig viktig. Ja, det er bra. Også, men det blir også litt annet også. Ja. Litt sånn tips at det for eksempel, jeg hadde en mann som var nyretransplantert, ikke sant? Og han fikk sin nye nyre, ikke sant? Og så dette med donor, jeg er i livet for det, at det, ikke sant, noen ga meg. Ja. Så da hadde jeg hatt cellegruppemøte der nede med han. Hva heter det da? Ja, det er ikke så farlig. Nei, det er ikke så farlig. Ja. Nei. Amen. Men, tøft. Gud gjør noe nytt. Gud gjør noe nytt. Amen. Og jeg så, og hun her, Tove Tove, må være med på Fire Life. Hun spurte meg, vet du, og jeg fortalte henne, og... Ja. Ja. Men det må jeg få til. Du brenner for Jesus. Du elsker Jesus. Ja. Og Jesus er din Herre. Ja. Amen, det er du velkommen med. Ja. Jeg ser jo det på øynene dine, at du elsker Jesus, og det går bra. Amen. Jeg har jo visst at det er det også. Ja.
altså det skjedde noe med frimodigheten etter jeg begynte da jeg kom sammen og alle disse her som er... Her har vi Malvin i bakgrunnen, halleluja. Ja, Malvin har sittet helt bakerst. Hei Malvin! Hvor du bor? Det var når jeg skulle gå i våpen. I dag så fikk jeg be for en gutt som ble opplevd bedre, eller jeg fikk be for håndleddet hans. Og så fikk jeg be for en dame på flyplassen. Jeg fortalte at jeg skulle treffe Kjell Elvis. Og så fortalte hun at ja, Kjell Elvis har sunget i bryllupet mitt, sier hun. Og så sier hun, og så er hun så åpen, og så får jeg be for knene, så velsigner hun. Og så tar vi bildet, og så skal jeg hilse til Kjell Elvis. Det er kjempekult. Og så når jeg satt på flyet, så sier dama ved siden av meg at hun hadde brydd og skadet armene. Og så seks jeg helt fremst, en av hadde sett, og så sier jeg til henne, ja, jeg skal gå rundt og gå Jesusmarsj. Oi, så spennende det. Ja, kan jeg be for deg, så du kan bli bedre? Jeg bruker be for folk, og så får jeg legge hendene på henne. Og så ber jeg etterpå, så sier hun, jeg merker at noe skjer, sier hun. Jeg merker at noe skjer. Så ble det en sånn fin stemning, så jeg prøvde ikke engang. Jeg bare la seg til rette. Og det begynte med at jeg begynte å snakke om Jesusmarsjen, og så var folk, i stedet for at de var negative, så hadde de søkket opp en og ville bli bedt for. Så, amen! Det var veldig bra. Gud virke, så det her blir bra. Jeg var bort på en nettside i Santa Monica, i USA. Ja. Og de har hatt Jesusmarsj den 4. juni. Oi. I Santa Monica, California. Ja, og jeg snakket med deg i går, ja, og meldte på Jesusmarsjen i Ålesund. Wow. Og alle ber for oss i morgen. De skal følge med på streamingen fra Fantastisk, California. Ja. Du, jeg og Veronica, vi skal streame så kraftig i morgen at jeg tror det blir Visjons Norge mest sette program. Sånn, vi kommer til å streame så kraftig at det blir sånn her. Vi blir erstattet team på 10 stykker. Det er liksom, det blir så proft. Og når vi kommer i morgen, amen, at vi kan treffe folk og be for deg. Ja, ja, det går til seier. Yes. Ja, men da er jeg ute av bilen. Skal vi se, jeg må ta med meg kofferten. Hvordan skulle du ha med belte før? Jeg har jo. Jeg hadde ikke på med belte, men vi har engler i bilen her, så... Jeg står den på barnesikringen. Ja. Ja, du kan helt øverste knappen. Malvin, hvor det går, sitter du ikke? Der. Der. Åja, sånn, ja. Åja, men takk. Malvin ordner. Er du klar? Ja, jeg er klar, vet du. Yes, det blir spennende.